En fallskjermhopper kaster seg ut av et fly over Rena I Østerdalen. Over skyene himmelen alltid blå. Ingenting kan forstyrre idyllen. Men mannen som flyr med vingedrakt ikke alene I lufta likevel. Følg godt med nå, rett etter at fallskjermen utløst. La du merke til det? I saktere film det lettere å se det som en astronomisk sensasjon. Kameraene på hjelmen fanger opp en stein som suser gjennom lufta 1200 meter over bakken. Men det som skjedde, det skjedde jo fryktelig fort da. Og det som skjer da, det at det kommer en stein, en meteoritt fra verdensrommet, susende forbi meg mens jeg henger I fallskjermen. Hva hadde skjedd hvis du hadde blitt truffet? Si det, kanskje jeg hadde mistet huet? Forskerne ikke I tvil. Dette en sensasjon. Det ingen som har sett en sånn film før. Det helt vilt. Ja, for det en meteoritt? Ja, det noe tvil om det.